SF-podden. Christer Reimar, FSK-ere Hansen. Hva synes du om denne kampen her? Nei, det en solid prestasjon da, så vi har, Odds har vel ikke skudd på mål, tror jeg, så vi tilbake til der vi var de første åtte kampene, var det vi hadde fokus på det for kampen, at vi må være solide defensivt, og gjennom det så skaper vi masse offensivt i dag. Det var nok mange som var spente på duellen mellom deg og Olsen, men det var ikke så mye å være spent på det egentlig. Nei, jeg følte ikke greit, han jo stor og sterk og god luft, så, men han, så lenge vi holder den feilvendt og unna boksen, så skal det være greit, og det gjorde vi da. Hvordan, altså, hva synes du om ett poeng hjemme mot Odd? Nei, faktisk nå så jeg nesten litt skuffet etter den prestasjonen jeg har, men selvfølgelig, det det nest beste laget i Norge, men det ser ikke sånn ut da. Jeg synes nesten vi spiller dem av komplett. Som jeg har sagt, null skudd på mål, og vi skaper masse, så det nesten utrolig at ikke vi tar tre poeng. Hadde ting vært annerledes, hadde du fått lov til å gå opp på dødballer? Jeg tror ikke det har blitt noe bedre. Seks var nære. Kanskje han trenger litt større målbonus nå for å få litt mer motivasjon, jeg vet ikke. Alt i alt, hvor fornøyd er du med ett poeng mot Odd? Nei, vi må si oss fornøyde med etter sju baklengs på de to siste, og ut av køppen og litt dårlige prestasjoner, så er det greit at vi tilbake der vi var de første åtte. Gratulerer.